Når det dreier seg om sunn mat, så står jeg på mitt. Mye mat inneholder mye sunt fett, og dårlig for hjertet. Og det ønsker ikke jeg å utsette hjertet mitt for. Nå får du endelig en pølse som både gjør godt og smaker godt. Vita Hjertegodpølser laget av magert, renskåret svinekjøtt og hjertesunne oljer fra raps og solsikke. En førsteklasses hjertegod pølse. Og det beste av alt, han har også fått smaken på hjertegod mat. Nyhet. Vita Hjertegodpølser.